Når du forteller vitser, ja. Da ler jeg så innmari godt. Ja, jeg ja. Også. Og den var skikkelig bra, den du fortalte akkurat nå. Jeg synes sånne Sabrura-vitser veldig bra. Men du, nå det 5. desember. Ja. Det jo bare begynnelsen av desember da, fortsatt. Det jo det, man kjenner jo at trøkket begynner å komme nå. Og du stresser litt? Jeg kjenner julestria allerede begynner å ta på. Ja, fordi du har bakt bare to slag. Ja, ja. Du, jeg hørte i går, de munkene, de skrev og skrev og skrev. Jeg tror det har kommet inn enda flere koselige papyruser. Det vil jeg tippe, altså. Skal vi ta en kikk? Det ligger noe gjerne her. Ja, ta gjerne en titt på det. Du leser opp denne, eller? Bartolomeo den tredje. Den tredje? Han har levert noe greier, kan jeg sagt det. Han har ikke blitt drept, har den det? De kommer seg som regel. De kan sånn healing magic, ja, de munkene er... Resurrection spells. Det det de kan. Ja, det sånn. Her står det. Hvordan sitter dere plassert når dere spiller? Spiller eller spilleder? Spilleder det sikkert, det mener jeg, tror du ikke det? Kanskje. Ja, ja for det, da man har mest kontroll over hvordan man sitter. Tenker jo det. Ja. Mm. Jeg kjører ganske klassisk greie der, jeg føler jeg selv. Ja. Sitter som spilleder på enden av bordet, og så spillerne rundt. To på hver side, en på enden, eller to på hver side som regel, for jeg pleier å spille med tre eller fire spillere. Mm. Og så har jeg gjerne et sånn sidebord ved siden av hovedbordet, hvor jeg kanskje har en Mac med noe musikk på, eller noe ekstra stash som skal tas frem, eller et eller annet sånt nå. Mm. Nice. Jeg har gått litt sånn crazy det siste. Gjerne, Mikael. Ja, ja. Nå har jeg jo langbord. Men jeg synes det så slitsomt når folk sitter helt i enden og sånne ting, skal liksom høre dem, og så blir det mye rot og sånn. Mm. Så det jeg pleier å gjøre nå, at jeg setter meg midten av liksom langsiden. Altså, så er det ikke langt, det heter det, kortsiden. Langsiden, ja. Langsiden, ja. Så det har liksom alle foran meg som en sånn rad, og så sitter jeg liksom i midten her, og så får jeg god plass til å ha spillederskjerm og diverse da. Ja, ikke sant, da får vi jo mer ålbågarom, som vi sier på grann. Litt sånn, ja. Jeg synes det blir veldig klaustrofobisk hvis man skal ha skjerm og bøker og sånne ting på en kort side. Liksom. Ja, nettopp. Men når alle sitter rett foran deg, får du litt sånn intervjusetting da? Ja, litt sånn. Ja. Ja, ja. Kan si det. Ja. Jeg tror jeg liker liksom at spillerne ser litt mot hverandre i hvert fall. Så, men de har kan se på meg også. Ja, jeg sier, bare se på deg. Det er så intens, vet du. Bare spill bare med meg, ja. Nei, men jeg har sånn til å få på godt rollespill da. Men jeg har jo sittet med deg når du har sittet sånn på lang siden. Det sitter jo gjerne noen på enden også, gjør du ikke det? Jo, ja. det og det liker ikke du. Nei. Jeg blir for langt unna. Vet du hva? Og nettopp derfor så går den her rett i peisen. Yes.